skal gå ombord båten til 17 millioner kroner. Det er en 56-fot Spearline Squadron. Selvfølgelig nedsenkbar plattform. Svær sittegruppe med sofa. Rett opp på flybridgen. Og man har panoramautsikt utover Kvega og igjen som fattigfolket som ligger i yoghurtbegerne sine og bare nyter syn av den dyre båten den. I hvert fall sofaplass til 12 her. Du kan nok senke bordet og lage en svær solseng. Sofaplass til 15 stykk her. Og selvfølgelig ratt og sånn så du kan kjøre. Så ikke det før, men det er også en ytterligere sofaplass her nede. Ja, så har vi selvfølgelig kjøleskap, minikjøleskap, så du kan lagre drikka litt kaldt. I hvert fall så kan du sitte her og drikke kalde pils i varmen. Innover så blir vi møtt av enda en entré. Enda en sånne opp- og nedsenkbar TV. Jeg gir ikke å kjøre opp den her også, for det har vi sett før. Sitter og ser greit utover, og kan potra inn. Større kjøkken enn jeg hadde i første leiligheten min, så det er jo greit. Ned i første etasjen. Så er det enda en sittegruppe. Nå har de madrass her, så du kan sove her. Å, fy i feipe. Svær seng, masse skuffer, sånn her sminkebord. Vaskemaskin. Det har ikke gjøllet i leiligheten sin engang. Opp. Har vi TV her også, glemte jeg å se i sted. Litt soverom, det er litt dritsoverom, men to senger der også. Nydass pluss dusj. Foran pleier vel egentlig master bedroom å være i, hvis jeg har skjønt båtgreier riktig. Så, men jeg synes det andre soverommet så feiter ut. Da må vi sjekke uteplassen her. Ja. Grisefight sittegruppe. Tenk når det er 30 grader her, vind stille. Du sitter her bare med en balje med is og øl. Steiker, drekker. Når du blir såpass varm, fordi du overoppheter jo, så bare reiser du deg opp og bare stuper uti. Fy faen.